er landsmøte. Koronapandemien og stengte grenser har skapt store utfordringer. Jeg ordfører I en grensekommune, og jeg gleder meg veldig til at grensa åpner igjen. At vi kan bevege oss fritt, og at vi fortsatt kan videreutvikle tette båndene til våre svenske naboer. Det kun én ting med stengte grenser som jeg glad for, og det at vi endelig har fått synliggjort at grensehandelen unaturlig høy, og at vi har fått bedre kunnskap om årsaker, omfang og effekt. Vi taper 8200 arbeidsplasser bare I dagligvarehandelen og på vinmonopolet. Og på toppen så mister vi 6,6 milliarder I verdiskapningseffekter og 3,7 milliarder I skatteeffekter. Det de avgiftsbelagte varene som lokker nordmenn til å handle på andre siden av grensen. Men når vi først på tur for å handle, så handler vi alt annet også av varer og tjenester. Grensehandelen får derfor store innvirkninger og påvirker hele den norske matvarekjeden. Norge har avgifter på varer for at vi ønsker at vi skal kjøpe mindre av de, og vi ser på avgiftene som et folkehelsetiltak. Men hvilken effekt har de her tiltakene når avgiftene ikke reduserer forbruket, men kun bidrar til at vi kjøper varene I et annet land? Og I tillegg så folkehelse så mye mer enn levevaner. Det også folkehelse å ha en jobb å gå til, det også folkehelse å bo I et godt lokalsamfunn. Og handel med på å påvirke utviklingen og aktivitet og attraktivitet I en kommune, som helt avgjørende for hvor man bosetter seg hen. Det med på å skape bolyst. Handelsnæringen svak I grensekommunene, og vi vil ikke klare å endre det hvis ikke vi setter I tiltak. For når handelsnæringen må konkurrere med sine svenske naboer, med en konkurranse som har så ulike forutsetninger, en konkurranse som handelsnæringen på norsk side dømt til å tape. Hedmark Senterpartiet glad for innstillingen om at Senterpartiet ønsker at det etableres tiltak som begrenser grensehandelen. Men vi håper at landsmøtet også kan støtte forslag 60, for å være med å understøtte utfordringene knyttet til den unaturlig høye grensehandelen. For grensehandler handler mye mer enn om bare avgifter. Det handler om å styrke den norske verdikjeden, det handler om muligheten for folk ut I arbeid, og det handler om muligheten til å skape gode lokalsamfunn.